Mongolene kommer. Temujin, eller Genghis Khan, ble født 1160 på den mongolske høysletta i det indre av Asia. Sletta var omgitt av svære fjellkjeder, og høysletta bestod av sletteland mot Sibir i nord, Gobiørken i midten og gressletta i sør. Øst for denne høysletta lå det buddhistiske riket Exia, og de to kinesiske rikene Yin-dynastiet og Song-riket. Den kinesiske mur beskyttet kineserne mot nomadefolkene som levde ut på de enorme gresslettene. Den var 2400 km lang og godt bevoktet enkelte plasser. I Kina bodde folket i byer og dyrket jord. Kineserne hadde en høyt utviklet sivilisasjon. Mongolene derimot hadde en mer primitiv livsstil. De bodde i telt og fulgte dyrene sine på vandringene deres. De hadde kyr, sauer og geiter som de drev fra sommerbeite til vinterbeite og omvendt. Dyrene ga mongolene drikke, mat, tepper, klær og telt. Mongolene levde et liv på hesteryggen. Derfor var det viktig for mongolene å holde frem gode og robuste hester, og dessuten ha mange av dem i tillegg. Unge mongoler, jenter og gutter, lærte seg tidlig kunsten å ri. De levde et hardt liv, og de ulike stammene kriget til stadighet seg imellom. På Temujins tid levde omtrent 2 millioner mongoler ute på steppene. Mongolene bestod av mange stammer som ble ledet av en khan. En stamme bestod av flere klaner. Her er stammene utkjempet kriget seg imellom, og som hadde vært i flere generasjoner. Temujin var svært religiøs, og han tilba naturelementer som ild, rennende vann, vind og himmelen med stor respekt. De tilba avbildning av gudene sine. Hver klan hadde et dyr som de dyrka. Klanen til Temujin dyrka ulven. Sjamaner var forbindelsesleddet mellom åndeverdenen og menneskene. Og herre karene hadde stor makt i de mongolske stammene. Det var også viktig for mongolene å dyrke sine forfedre. Det var viktig for en mongol å vite navnet på forgjengerne sine. Temujin ble født inn i en mektig klan eller familie. Det sies at han ble født med en blodklump i nevene, og at han hadde blitt spådd til å bli en mektig mann. Han var 9 år da faren ble myrdet. Familien hans ble jaget bort fra klanen da Temujin bare var guttungen. Familien levde et hardt liv, og de holdt på å bukke under. Noen snille klansmedlemmer ga Temujins familie hester, slik at de kunne overleve ute på de gode slettene. Fra barnsben av lærte Temujin seg å ri på hest, stå i stigbilene samtidig som han skjøt med pil og bue. Stammen til Temujin lå i klammeri med Merkit-stammen. Faren til Temujin hadde røvet kona si fra denne stammen. Det ble ikke sett på med blide øyne fra Merkit-stammens hold. Kona til Temujin ble kidnappet av Merkit-krigere, og en av Merkit-krigerne tok hun til kone. Temujin sporet opp Merkit-krigerne som hadde tatt kona hans og drept hele gjengen. Burtei, som kona het, fødte noen måneder senere en sønn. Temujin tok ungen som sin egen sønn. Temujin hadde etter hvert klart å samle sammen en hær på 20 000 mann. Han brukte denne styrken på å forfølge og drepe fiendene sine. Han behandlet fiendene med stor brutalitet. Temujin var opptatt med å ha full kontroll, og han ville ikke ha noen rivaler. I 1203 hadde Temujin vunnet kontrollen over storparten av de mongolske steppene. Deretter slo han Nainan-stammen som holdt til på den vestlige delen av slettene. Han sørget for å få høvdingen deres, Jamukha, drept. Herre høvdingen hadde kjempet sammen med Temujin da de var unger. I 1206 hadde Temujin klart å samle alle mongolstammene til én enhet. Alle høvdingene på steppene samlet seg ved bredden av elva Onon.
Her var Temujin valgt til leder for alle de mongolske stammene, og han fikk tittelen Genghis Khan. Alle mongoler skulle ha religiøs frihet, men hvis han ble motarbeidet, så ville det bli slått hardt ned på. Temujin hadde nå rukket å bli 45 år gammel. Temujin var en kar som likte å ri på hester, krig, plyndre, herje og nedlegge kvinnfolk. Han var også en god samfunnsbygger. Temujin skapte ro og orden ute på steppene. Tida med interne feider mellom stammene var over. Han klarte å skape fred mellom nomadestammene. Genghis Khan var en god administrator og lovgiver. Øverst i mongolsamfunnet sto Genghis Khan og hans familie. Han utpekte 95 høvdinger som skulle styre området sammen med han. Herre karene hadde også ansvaret for å drive inn skatter og skrive ut mannfolk til krigføringa. Genghis Khan fikk også utarbeidet en lovbok. Domsavgjørelser hadde tidligere blitt skrevet ned. Herre dommene var utgangspunktet for den nye lovboka. Ofte var straffen døden, men de harde straffene skapte ro blant mongolene. Genghis Khans stat var konstruert for krig. Nomadene var gode krigere, fordi de ikke hadde fast eiendom å ta hensyn til, og de hadde ikke dyrka mark som de måtte ta seg av. De mange fedene opp gjennom historien hadde gjort dem til gode krigere. Når de ikke var i krig, så brukte de mongolske krigerne tida på å bli gode ryttere og gode bueskyttere. Om høsten gikk alle mongolske krigere på jakt. Det var et ledd i matauken, men også for å trene seg opp til å bli bedre krigere. Den største ære for en mongolkriger var å havne i Genghis Khans livvakt på 10 000 mann. De skulle passe på storkhan, men også foreta farlige angrep ute på slagmarka. Genghis Khan var god til å finne dyktige folk og forfremme herre. I 1207 var Genghis Khan klar for å dra ut på krigstokt. Han hadde bygd opp en svær hær med dyktige soldater. De angrep Xi-Xia og innriket i dagens Kina. Kina var et rikt jordbruksland med enorme jordbruksområder og svære byer. Men mongolene var nomader, og de var ikke interessert i å slå seg til ro. De ville bare rane og stjele, men de var dyktige krigere. De var gode til å skape filler ut på slagmarka, som fienden ble lurt inn i. Mongolene var også gode til å skape allianser med andre folkeslag. De var gode til å skaffe informasjon fra spioner. Mongolene var også dyktige til å ta i bruk nye våpen. Da Genghis Khan skulle ta innriket, så hadde mongolhæren ventet i 2 år, før de var sterke nok til å bryte gjennom den kinesiske mur i 1215. Krigen var brutal med store tap på begge sidene. Hovedstaden Chengdu ble jevnet med jorda, og innbyggerne ble drept. Til slutt var det et berg av knokler og hodeskaller igjen i byen. I byen Chengdu kom Genghis Khan i kontakt med Chu Cai. Han var en kinesisk embetsmann som imponerte storkallen med sitt klokskap og sin verdige væremåte. Chu Cai fikk mongolene til å besinne seg. I stedet for å rasere de erobre områdene, så rådde han dem til å skattlegge områdene i stedet. Genghis Khan erobret Kina nå for godt. Feltherren Mukali ble nå satt inn for å styre Kina. Det gjorde han i 17 år, og med gode resultater. Storkhan rettet nå sine øyne mot de islamske rikene i vest. I 1217 erobret Djebe Karakitan-riket. Så etablerte mongolene handelsforbindelser med nabolandet Kvarizim. Her var et stort rike som omfattet Persia, Afghanistan, Nord-India og Turkestan. Det var Shah Muhammad som styrte dette kjemperiket. En mongolsk karavane ble drept i grensebyen Otrar av guvernøren og hans soldater. Genghis Khan ville ha guvernøren utlevert, men Shah nekta. Genghis Khans sendemann ble attpåtil drept.
Nå ble storkaren skikkelig forbanna. Han sendte 200 000 mann mot Kvarisim. Med seg hadde de beleiringsmaskiner. Shah Muhammad turte ikke å møte mongolene ute i åpen lende. I stedet gikk de i dekning bak murene i de store byene. I løpet av 3 år klarte mongolene å ta sjahens byer. Millioner av innbyggere ble drept. Mongolene fikk et tøft rykte om å være brutale. De byene som gjorde sterk motstand, ble jevna med jorda, og innbyggerne drept. Mongolene fikk tak i guvernøren og drepte han på en grufull måte. Mongolene drepte sivilbefolkninga i byen, og områder som de erobra bevisst. Innbyggerne ble drept for å spre panikk. De mongolske soldatene gikk inn i en by og drepte sivilbefolkninga for fote. Ørene på de drepte ble kappa av og stappa i sekker. Etter at mongolene tok byen Nishapur, så kappa de hodene av befolkninga og stabla skallene i pyramider. Djebe og Subutai ledet en mongolsk hær som fulgte Shah Muhammad helt til Det kaspiske hav, der han døde av en sykdom. På ferden i 1223 tok de Nord-Persia og områdene ved Volga. De kontrollerte Ukraina og Krim. Mongolene la ned stridsøkser i vest. Djengis Khan måtte slå ned et opprør i Eksia i 1227. Tangutene som bodde i området, hadde slått seg vrang. På dette hevntoktet ble Djengis Khan syk og død. I løpet av 20 år hadde han erobra enorme områder. Djengis Khan hadde delt inn det enorme riket inn i deler, slik at sønnene fikk hver sin del. Landet ble delt inn i 4 khanater. Det var Ögödei som ble satt til å lede mongolriket. 2 år etter farens død ble Ögödei formelt valgt til storkhan. Etter å ha blitt valgt til storkhan, så begynte Ögödei igjen å gå på krigsstien. Han førte krig i Kina, og han erobra Korea. Så vendte han vestover og førte krigerne sine gjennom dagens Iran, Irak, Aserbajdsjan og Armenia. Nå vendte mongolene blikket mot Europa. Djengis Khans sønnesønn Batu dro med en hær på 150 000 mann vestover. Det var egentlig veteran Subutai som ledet dette enorme krigstoget. Batu hadde egentlig arvet de vestlige delene av riket som lå ved Volga. Disse områdene var enda ikke skikkelig befestet. Batus hær erobret Bulgaria, Russland, Ukraina, Polen og Ungarn. Nå sto Vest-Europa for tur. Men i 1241 stoppa mongolenes krigstog i vest opp. Hæren hadde fått beskjed om at storkhan Ögödei hadde plutselig avgått ved døden. Storkhan hadde ligget under for alkohol. De måtte velge en ny storkhan, og alle måtte delta i dette valget. Dermed måtte Batus hær ri tilbake til hovedstaden Karakoram. Güyük, som var sønn av Ögödei, regjerte Mongolriket for en kort periode. I 1251 ble Mönke storkhan. Han var sønnesønn av Djengis Khan. Han var en fornuftig og klok hersker. I løpet av en 8-årsperiode utvidet han riket østover og vestover. Broren Kublai erobret Song-riket i Kina, mens en annen bror, Hulegu, erobret Vest-Asia. De drepte assassinene som hadde herjet i Midtøsten i mange år, og Bagdad ble jevnet med jorda. I 1259 døde Mönke av sykdom på et krigstokt mot kineserne. Hulegu hadde erobret Syria, og nå sto Egypt for tur. Egypt ble på denne tida styrt av mamelukkene. Men så kom beskjeden om at storkhan Mönke hadde avgått med døden. Dermed måtte Hulegu ri med hæren sin tilbake til Mongolia for å velge en ny storkhan. Hulegu etterlot seg en liten hær på 10 000 mann i Syria. Mongolhæren i Syria ble slått i 1260 av en mameluk-hær ved Jordan-elva. Mongolene ble nå svekka i Midtøsten, og trua på at de var uslåelige var borte. 19 år senere klarte Kublai å erobre det enorme Song-riket i Kina med 90 millioner innbyggere. Hulegu og hans sønner kontrollerte Irak. Batu
og arvingene hans skulle ha makt i Russland i lange tider. Chagatai hersket over steppene i Sentral-Asia. Kublai og Arik Bøge slåss om å ta kontrollen over selveste Mongolia. Etter 4 år med borgerkrig stakk Kublai av med seieren i 1264. Men han klarte ikke å samle det tidligere storriket. Kublai var den nye storkhanen. Han var en utdannet og sivilisert mann. Langt nær så brutal som bestefaren hadde vært. Kublai ville danne et sivilisert mongolrike. Han var født i 1215 og hadde levd mesteparten av livet sitt i Kina. Kublai Khan hadde fått en kinesisk oppdragelse og utdannelse. Han hadde kriget mye i Kina, og han betraktet Kina som sitt egentlige hjemland. I 1256 lot han bygge et sommerpalass i Chengdu i Nord-Kina. Da han ble valgt til storkhan, gjorde han byen om til mongolenes hovedstad. Nå fikk han bygd et vinterpalass her. I 1270 hadde det vokst frem en storby. Kublai Khan levde etter hvert et liv i overflod. Palassene var dekorert med gull og sølv. Veggene var prydet med flotte malerier. Kublai Khan holdt fester for flere tusen mennesker samtidig. Han hadde en livgarde på flere tusen mann som passet på han. Kublai Khan hadde et stort antall konkubiner som han kunne kose seg med om kveldene. Herrene ble påpasset og oppvartet av en hærskare med evnukker. En horde med mongolske embetsmenn ga han råd om alt mulig. Det var først i 1279 at mongolene klarte å få kontroll over det enorme kinesiske riket. Mongolene slet med å få kontroll over Kina. Mongolenes kavaleri egnet seg dårlig for krigføring ute på den kinesiske landsbygda. Dessuten kunne kineserne mønstre mange soldater som kunne yte mongolene sterk motstand. Derfor gikk mongolenes krigføring mye tregere her enn de gjorde vestpå. Kublai Khan så på seg selv etter hvert som kineser. Han styrte sitt enorme rike herfra. Herre politikken likte ikke mongolene, og de gjorde et opprør. Khan måtte derfor sende en stor hær til Karakoram for å slå ned opprøret der. Han ville skyve makten fra Mongolia til Kina. Kublai Khan var ikke interessert i å ha stasjonert store styrker i Mongolia. Folk i Vesteuropa ville kristne mongolene. Misjonærene Johannes av Plano Carpini og Wilhelm Rubruck ville omvende kineserne til Kristus uten å lykkes. I 1266 klarte de venetianske brødrene Matteo og Niccolo Polo å ta seg frem til Khanens hovedstad. Her ble de godt mottatt. Kublai Khan tok vel imot de to kremmerne. Han ønsket at paven i Rom skulle sende 100 vismenn som skulle fortelle han om kristendommen. Hvis han ble overbevist, så skulle han la hele det kinesiske folket kristne. De to handelsmennene reiste tilbake til Venezia. Hjemme i Italia tok de kontakt med paven. Men han sendte bare med brev og litt olje fra Jerusalem da brødrene vendte tilbake i Kina i 1275. Denne gangen var Marco Polo med i det italienske reisefølget. Marco Polo ble ansatt som spesialrådgiver av Khan, og han reiste mye omkring i det enorme riket. Han skrev ned opplevelsene sine i boksform. Kublai Khan var middels høy og kraftig bygd, med rosa hud og sorte øyne. Han var en viril kar som hadde produsert 100 unger. Khan hadde 4 koner og et utall konkubiner. Når han ikke produserte unger, så likte han å feste og jakte. Marco Polo reiste mye i Kina og fikk god kjennskap til kommunikasjonene i kjemperiket. Veier gikk i alle retninger ut fra hovedstaden Dadu. Den store kanal strakte seg 1600 kilometer gjennom landet. Langs veien var det bygd 10.000 poststasjoner med 40 kilometers mellomrom. Kublai Khan evnet ikke å forbedre det kinesiske jordbruket. Produksjonen av landbruksvarer gikk heller tilbake under Kublai Khans 23-årige styre av Kina. Handel med utlandet gikk også tilbake.
Kublai Khan hadde et stort embetsverk til å hjelpe seg med styringen av Kina. Problemet var at flesteparten av disse embetsmennene var mongoler som hadde lite innsikt i kinesiske forhold. Flere hundre tusen mongoler bodde i Kina. De slapp skatt, og de bidro lite til landets økonomi. Det bodde også mange persere og tyrkere i Kina på denne tida. Det var kineserne som sto lavest på rangstigen. De fikk ikke gifte seg med mongoler, og de fikk heller ikke eie våpen. Kineserne så på mongolene som primitive barbarer. Kublai Khan førte også mange kriger i Asia, som det ble lite resultat av. Mongolsoldatenes krigerferdigheter egnet seg dårlig i Sørøst-Asias jungler. Khan gjennomførte også to mislykte erobringstokt mot Japan. I 1294 døde Kublai Khan, 79 år gammel. Han hadde ikke klart å samle de mongolske stammene, men han klarte å samle Kina, som hadde vært et splittet land i flere hundre år. Men Kina var bare forent i litt over 70 år, før det igjen begynte å splittes opp. Den mongolske overklassen og den kinesiske adelen var ikke lenger skikket til å styre det enorme riket. De mongolske krigerne var ikke lenger like tapre og krigerske som før. Kina ble utsatt for en stor inflasjon som gjorde penger verdiløse. Landet ble også utsatt for store naturkatastrofer som svære oversvømmelser. Sør-Kina ble erobret av krigermunken Shu Yun Shang. Han utnevnte seg selv til keiser. Nord-Kina med hovedstaden Dadu ble erobret av en stor bonde her. Fra slutten av 1200-tallet begynte mongolriket å smuldre opp. Interne stridigheter svekket makten og gjorde landet til et lett bytte for andre krigernasjoner. Mongolene var flinke angripere, men dårlige forsvarere. I Persia hadde mongolene rasert og ødelagt landet. De måtte få hjelp fra lokalbefolkningen for å få landet på fote igjen, økonomisk. Og de lokale innbyggerne var muslimer. Ilkhanene, som mongolene i Persia kalte seg, fant det lurt å gå over til islam. Den første mongolherskeren i Persia tok navnet Ahmed og tok tittelen sultan. Han styrte Persia fra 1282 til 1285. Så hersket det kaos i landet i noen år. I 1295 ble sultan Shahzan hersker over Persia, og han fikk orden på kaoset. Hans muslimske etterfølgere skulle styre Persia helt til 1335. Men da var det slutt for mongolenes styre etter 80 år i Persia. I Russland hersket mongolene over en lengre periode. Her var det ikke bygd ut lokale styringsformer som kunne utfordre mongolenes slette administrasjon. Her var primitive landbruks- og nomadesamfunn hvor man lett kunne drive inn skatter. Det var den gylne horde som styrte de svære russiske områdene. De russiske fyrstedømmene var satt til side. Hvert år måtte de russiske fyrstene komme til mongolenes hovedstad Saray for å betale skatter og avgi en troskapsed. Dette systemet kom til å vare i lang tid. Chagatai-kanatet ble slitt sønder og sammen i stridigheter av mongoler fra kjerneområdet i øst, og vestlige mongoler i vest påvirket av islam. I 1369 fikk Timur det lamme, eller Timur-lenk, igjen ro og orden i det store kanatet. Han ble kalt for Asias svøpe fordi han for frem med hard hånd og erobret store områder. Timur-lengs krigertokt skulle snart markere slutten på mongolenes fremgang. Mongolene hadde blandet seg med den lokale befolkningen i de områdene som de hadde erobret. Dermed mistet de mye av fremdriften og erobringslysten som de hadde hatt i tidligere tider. På 1400-tallet hadde de sluttet å eksistere som selvstendige folkeslag. På det største var mongolenes rike enormt. Det strakte seg fra Stillehavets kyster i øst til elva Dnieper i vest, som i dag renner gjennom Ukraina. Det strakte seg fra Sibir i nord til Indonesia i sør. Men mongolene hadde lite nytt å bidra med i disse områdene
annet enn avansert krigerkunst. De var elendige administratorer, og de var ikke interessert i kunst og kultur. Men mongolene var med på å spre buddhismen og islam over store områder. Mongolene klarte etter sine brutale krigertokt å etablere fred i store områder over lang tid. Her er fremmet handel av varer. Kjøpmenn kunne nå reise over store områder uten å bli utsatt for røvere og andre pakk. Misjonærer, håndverkere og kremmere kunne reise over hele det enorme riket. Det ble opprettet karavaneveier over hele riket. Varer og ideer nådde Vest-Europa.